Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag er det jeg som får lov å sitte her alene. Yes! Endelig. Jeg har spilt solo i dag, eller i går var det vel egentlig. Og jeg prøver jo da denne uendelige, hva heter det? Veien mot solo-win. Victory Royale, number one. Det er målet mitt, og jeg prøver jo hele tiden. Og jeg begynner å nærme meg nå. Jeg følger det gamet her, og jeg kommer ganske nærme. Men det er bare det siste gutset som må til, da. Men jeg håper dere liker videoen. Husk å gi den en tommel opp, og husk å hype litt opp at jeg fortsatt ikke har fått noe solo-win, og ikke kaller meg dårlig, fordi jeg er ikke dårlig. Jeg vinner jo med Lloyd hele tiden, og det er jo noen ganger jeg får mer kicks enn Lloyd også. Så jeg tror ikke akkurat at det har noe med at jeg er dårlig. Det har bare med at jeg blir veldig stresset. Men håper dere liker videoen, og så snakkes vi neste. Ha det! Skal vi se. Så er det på Quest Hunt. Skal gjøre litt quests. Første gang skal jeg i hvert fall på. Jeg lurer på, fordi før så måtte du ikke se på det kartet først. Og så prøvde jeg å ta den der, hva heter den? Nå var det Follow the Treasure Map in Salty Springs, og så fant jeg ut av hvor det var. Det er liksom her i den der slangegreia. Og så tok jeg den, og så fikk jeg ikke questet på en måte godkjent, da. Så jeg så prøver en gang til, kanskje bare var bugget den dagen. Jeg håper egentlig på det. Her var det bare ammo, supert. Jeg vil ikke tro at det er noen med meg nå. Vet du, der er det noen, vet du. Der, vet du! Hun hadde jo ikke noe, egentlig. Den er jo litt grei å ha, da. Kjekk å ha. Sånn. Hva er det hun hadde funnet? Har vi vært inne i huset, hun, da? For det er flere som liksom er mer sånn, ikke amatører, men det er mange flere som på en måte går til sånne abandoned places, da, på solo enn det er på duo, fordi på duo så kan du bare bli resta hvis du er, liksom. Skal vi se. Der, vet du. Deilig. Greit å bare lute alt når vi først er her, liksom. Nå kommer jo egentlig stormen, da. Oi, her er det kiste. Det var akkurat det jeg trengte. Hvis jeg vinner mitt første game nå, da. Never! Hver gang jeg sier det, tror du jeg vinner, eller? Nei. Tenker jeg at jeg må bare, jeg burde egentlig ha farmet litt, men jeg har ikke lyst til å. Der var det noen. My god! Hvorfor er ikke Lloyd der til å se at jeg spiller sånn her?
Så tryhard hun der var. Og så ender jeg opp å fighte med hun inni. Hæ? Hører jeg litt, er det god stemning? Hæ? Babe, og sju mennesker igjen. Jeg møtte på en tryhard bygge, vet du. Og så bare satt jeg under han og ventet på at den skulle bli ferdig. Og så kom noen andre og rushet han. Ja. Så han gikk jo ned fra tårnet for å ta han som rushet, vet du. Ja. Og så tok han to stykker, og så kom vi inn i stormen, og så tok han. Men jeg har jo, jeg er kjempelow da, så jeg vet ikke om det her kan gå så veldig. Se hvor langt jeg har. Ja, så du må nesten bare bruke det skille for å få de nye ekstra. Ja, det er akkurat det. Ok, spennende altså. Gud av meg. Ja, fy fader. Jeg gjorde egentlig bare det her for sånn tull, ja, egentlig. Du går liksom med stormen, ja. Kjempelurt, spør du ut i kanten. Men, kanskje jeg finner noe på mappen. Nå tar du 5 skade på her tikk når du blir tatt av stormen. Jeg burde egentlig bare komme meg inn, da. Få se på mappet. Ja, du må løpe. Men husk at stormen er ikke raskere enn deg nå. Nå er dere like raske, stormen. Ok, så jeg ligger godt, han. Du ligger greit, han. Eller kanskje ikke. Jeg tror det er... Den går jo saktere på slutten, gjør den ikke det? Ja, det gjør den. Bandasje har vært helt optimalt nå for deg. Det går bra, Henry. Ta det med ro. Du klarer det bra. Helt med ro. Vet du hva? Jeg fikk helt sjokk når jeg kom inn nå. Jeg bare, å herregud, lever du nedenær, liksom? 4 stykker igjen. For deg er det smarteste å bare bli der. Vent nå til de har fått fighta ut. Fordi når jeg er siste mann, du kommer til å bli en igjen, tenker jeg. Og da er han kjempeskadet, ikke sant? Bare vent nå. Ja, men jeg glemte jo å... Granat, liksom. Jeg vil gjerne ha de. De mister masse. Det er masse... Ja, men jeg la igjen en... Så du min mista? Masse. 10. Men liksom, nå har jeg din. Det var derfor jeg tenkte at det var lurt å legge igjen bandasjen. Ja, lukk døren da. Følg med nå. Nå er det åpent, ikke sant? Men jeg burde jo løpe nå, da. Nei, ikke løpe. La den fighte ut. Så går du med stormen igjen. Stormen tar deg ikke igjen, ikke vært. Når du løper inn, så tar den deg ikke igjen. Du er raskere enn stormen. Det her kan bli første vind, da. Men det skjønner du ikke. De burde ta ut hverandre nå, altså. Det blir enveien, tenker jeg. Du må se hvor lur jeg var med hun. Fordi hun var sånn heftig bygger, og jeg klarer ikke å ta det. Mm. Så jeg bare satt under. Jo, og ventet på. Det gjør jeg også. Jeg bare ventet på at hun skulle komme ned. Og så kom det jo noen og rushet henne, så da måtte hun jo gå ned, ikke sant? Var det en god spiller? Hm? Det var en god spiller. Ja, hun var kjempegod. Og så tok jeg headshot på hun med pumpa i stormen. Vi var begge to i stormen. Blir jeg løpe nå? Nei, vent. Bare, når stormen begynner å tikke, så beveger du deg. Den tar deg ikke igjen, stormen tar deg ikke igjen. Ok. Så du kan løpe når stormen har begynt å rulle. Ok, reloadet alt. Alt er reloadet. Men de dreper ikke hverandre, ja. Jeg vet, de har laget tårn, de camper, alle sammen. Det er en oppå der. Og han må vel også løpe, tror jeg. Nei, han har bygget akkurat der. Der, ja. Så bare beveger deg inn, så du kan gjemme deg et annet sted. Er det et sted du kan gjemme deg nå? Så den er ikke raskere enn deg, stormen er veldig... Og der var den, ja. Og det er ikke noen ressurser heller, dette. Det er farlig, altså, for du kan ikke bygge deg tårn, da. Hakk det der. Jeg er jo ferdig nå. Jeg kommer til å bli stolt, altså, hvis vi klarer første game, solo. Uansett om Sara har spilt defensivt, det er sånn her man kan vinne, da, hvis vi vil vinne. Ja, men det er jo... Det er jo ikke sånn her jeg liker. Og den følelsen du kommer til å få, den er i 100 når du vinner. Hvis ikke sinne nå. Du skal bare spille akkurat som du vil, altså ikke gi deg noen tips. Spill som du liker å gjøre. Jeg tenker at med en gang stormen kommer, så kommer jo også alle andre til å løpe dit. Så da har jeg på en måte det overraskelsesmomentet, at plutselig så er jeg der. Mm. Men det er fortsatt 4 igjen, hva skjer? Alle 3 er der fortsatt. Og når du skal ut nå, ikke gå ut døra, hakk deg ut. Sånn, for du kommer til å bli tatt av stormen. Du tar 10 damage nå, hvis du... Men kanskje jeg burde hakke og bygge en... Jo, jeg hører de fighter! Go for it! Come on, baby! Granaten inn. Han er på toppen, på taket. Nei, ikke. No! No, babe! Hva skjedde? Han var one shot, hadde du truffet? Jeg traff jo. Åh, babe. Det kunne vært første minnet. Kjenn på hjertet mitt. Åh, herregud. Vet du hva? Dette er en video, og vi støtter det samme. Det er jo ikke det! Jeg fikk jo 3 kills!
Det her vil vi vise. Herregud, jenta mi. Du var så nærme.